Boema de Jan Erik Volde. Hokusai, den gamle mester, som tegnet en bølge, slik ingen før ham hadde tegnet en bølge. Hokusai ble nær på nitti. Da han var 75 år gammel, sa han om bildene sine. Jeg begynte å tegne ting da jeg var seks. Det jeg fikk til før jeg var femti er ingenting, Tess. Da jeg var sytti hadde jeg ennå ikke gjort noe bra. I tre og sytti års alder begynte jeg å forstå dyr og planters grunnleggende former. Når jeg blir åtti vil jeg ha forstått mer. og når jeg blir de vil jeg kjenne kunstens hemmeligheter til bunns. Som når jeg blir hundre vil jeg lage rosverdige ting. For ikke å snakke om årene deretter. Nå gjelder det bare å holde det gående. Hokusai. el viejo maestro que pintó una ola como nadie había pintado una ola antes que él. Hokusai llegó casi a los noventa. Cuando tenía setenta y cinco años, dijo de sus cuadros, Empecé a dibujar cuando tenía seis años. Todo lo que conseguí hacer antes de los cincuenta no vale nada. Cuando llegué a los setenta aún no había hecho nada bueno. A los setenta y tres años empecé a comprender las formas básicas de animales y plantas. Cuando llegue a los ochenta habré comprendido más y cuando tenga noventa conoceré los misterios del arte hasta el fondo. Así que cuando llegue a los cien produciré cosas elogiables para no hablar de los años siguientes. Ahora lo esencial es mantenerse activo.